Kai Morten Lårskog, du har jo vært boligsøkende en periode nå i Storfjord. Kan du fortelle litt om dine opplevelser i den forbindelsen? Ja, nå er det jo godt over 2,5 år siden jeg og familien min begynte å se oss om etter bolig inne på Hatteng. Og da var det viktig for oss at det skulle være nært skolen, og det skulle være forholdsvis trygg vei til skolen og til butikken, og at ungene kan besøke venner. Og det har vært nesten klin umulig å finne et hus. Og de husene som har vært lagt ut til salg, de har vært helt nye nesten, og høyt i pris. Og umulig for oss som småbarnsfamilie å komme oss inn på boligmarkedet med. Og samtidig så har jeg vært og snakket, og man må jo oppsøke folk i Storfjord skal man kjøpe bolig, for de legger jo det ikke snart ut på Finn engang, ikke sant? Det er jo på venterommet på legekontor og på kantina på sykehjem, og hvor nå du får vite om hva som er til salg. Og da kom jeg over her for litt siden, sånn at en kremtomt på Hatteng, ganske nær Kittdalsbroa, som var et bolighus, og når det ekteparet flyttet, så ble det solgt som en fritidsbolig for 550 000 til noen anses fra. Og jeg tenker at det er helt hårreisende at sentrumsnære boliger som ligger perfekt til med infrastruktur for småbarnsfamilier skal få lov til å bli solgt ut og brukt som hytte på den måten der. Det hører ingen plass hjemme, synes jeg. Hva mener du bør gjøres med det? Ja, jeg tenker jo at spesielt i de områdene som har infrastruktur som er tilpasset småbarnsfamilier, nær barnehage, nær butikken, nær skolen, nær arbeidsplassene, så bør det være boplikt, og det bør være regulert sånn at det skal mye til. Til og med om du arver, synes jeg også, før enn det at du får lov til å selge det ut som fritidsbolig. Ja, men eiendomsretten står jo sterkt i Norge. Hva synes du om det? Ja da, jeg synes det er viktig med eiendomsretten, men jeg synes også det er viktig at det er lys i husene og at det er folk. Så hvis vi skal ha folk til å bo der, så må vi også ha hjem å bo i. Jeg har brukt 2,5 år, og det har vært en kamp. Men nå på fredag så kjøpte jeg meg hus. Endelig fikk vi gjennomslag, og etter en god budrunde så fikk vi kjøpt oss et hus. Men det har vært 2,5 år med å lete etter hus, og snakke med folk, og oppsøke folk, og det har vært en kamp som jeg tenker at kommunen må legge bedre til rette for, og som jeg tenker at for unge småbarnsfamilier, så må vi stå på mye, mye mer enn det vi har gjort så langt i Storfjord kommune. Du har også vært i kontakt med folk som heller vil leie ut til Airbnb. Kan du fortelle litt om det? Ja da, det finnes jo noen som leier ut hele huset sitt til Airbnb, og som sagt, jeg har vært såpass på at jeg ringte de jeg visste om og spurt, kan jeg kjøpe huset ditt i stedet for? Og en av han svarte det at, ja, men jeg har 30-50 000 inn på å leie det ut, så hvorfor skal jeg selge det? Jeg tenkte at det er stor forskjell på å leie ut en hel bolig på Airbnb og ikke bo der selv, og det å leie ut gjesterommet ditt på Airbnb, og at man bør kunne sette inn tiltak fra kommunens side, sånn at man i hvert fall kan leie ut rommet sitt, om ikke man leier ut hele huset sitt. For det er jo fint med turisterne, og jeg ønsker de velkommen, og jeg har leid ut til de selv, men det er ikke hele huset, det synes jeg ikke er ok. Nå har jo Gratangen kommune innført null konsesjon, og har hatt det i 7 år, har gode erfaringer med det. Hvordan tror du det vil gå i Storfjord? Jeg tror det blir rabalder, spesielt i forhold til arv og de som har store familiegårder. Men jeg tror også at det er en kamp som er verdt å kjempe. Og jeg tror at for oss som er småbarnsfamilier og som prøver å ønske å skape et liv i Storfjord, så er det vi som er nødt til å stå sammen om å ta den kampen. Og vi kan ikke bare la slekters gang gå sin gang fordi du har bodd i Signaldalen eller Kittdalen i 100 år. Det er nødt til ikke. Vi må få en plass til nye folk som vil flytte hit og bygge et liv her også. Sandra Borch, du er første kandidat for Senterpartiet i Troms til Stortinget.
Hva din mening om boplikt, sånn som Gratangen har gjort det blant annet, og i lag med 50 andre kommuner i Norge? Jeg synes jo det et viktig tiltak, fordi at man ser at unge folk ønsker å etablere seg i mindre kommuner, og så det stor boligmangel. Og da mener jeg at det et riktig og viktig virkemiddel å bruke for at unge skal kunne etablere seg og skaffe seg familie og vokse opp i mindre kommuner, så det et bra tiltak. Og så synes jeg, men samtidig så må jeg jo poengtere at det her en avgjørelse som kommunene må ta selv. Og det har man muligheten til i og med at man har konsesjonsloven i dag, og det derfor Gratangen har gjort det. Og så skal vi også være klare over at konsesjonsloven under hardt press, fordi at vi har partier i regjering som vil fjerne hele konsesjonsloven. Men jeg mener at det et viktig og riktig tiltak å bruke i de kommunene der man har boligmangel for folk som ønsker å slå seg ned i kommunen. Og da mener jeg at det helt rett å bruke det, men samtidig så må det være en beslutning som tas av de lokale politikerne i Storfjord.